Hjertelig velkommen til en ny video. I dag så hadde jeg tenkt å ha en storytime. Eller egentlig ikke en storytime. I dag skal jeg fortelle dere noe. Nei, altså i dag så skal jeg snakke om noe forferdelig kleint. Altså fy honey! Altså hva da? Det er helt sykt. Altså, nei, ok, det er ikke helt sykt. Ni fatter. Da. Folk forteller, eller folk spør meg hele tiden sånn der. Ah, var det kleinste som har skjedd deg, eller hva? Hvilken situasjon er den situasjonen du har liksom tenkt sånn, hva gjør jeg nå, og hva skal jeg gjøre nå, og det her er sykt stressende. Jeg har aldri hatt et svar før nå. Ses dere godt til rette. Jeg vet ikke om denne videoen blir lang, men dette blir forhåpentligvis en god latte, for nå driter jeg meg ut selv på nettet, bokstavlig talt. Jeg driter meg ut. Let's go! Ja, det startet første uken, skoleuken. Altså, hva da? Dette startet første uka. Hvor sommerferien startet. Ok, jeg og min familie var i Spanien, hadde jetteroligt, mysigt og bare honey! Men det kom til det tidspunktet hvor jeg hadde spist så mye mat, for jeg er så forferdelig glad i mat, ikke sant? Jeg er den personen som sitter her og bare, jeg skal trene neste sekund. Ok, og da kom det til det tidspunktet at jeg hadde spist så mye rart, og så mye dumt å spise i utlandet, at jeg ble smelt på senga. Nei, fytt. Nei, altså greia var at jeg ble syk, jeg ble matforgiftet, hvis dere har sett vloggene mine og sånn. Så har dere fått det med dere. Jeg kan fortelle hvordan jeg ble det. Jeg tror det var fordi jeg spiste en toast med kylling, og den kyllingen inni, den var rød med blod på. Den hadde jeg spist halve av før jeg sov. Herregud. Det gjorde meg syk, så jeg fløy jo på do. Hele tiden. Altså til dere som er sårbare for bæsj, tiss og prom, og hva som skjer med menneskekroppen, 100% ærlig, klikk dere ut. Dette blir ikke noe tabu. Her kommer alt ut fra den chatten her, ok? Ja, ok. Det som var da, det var at jeg gikk på do hele tiden, og det var ikke bare sånn, og jeg gikk på do hele tiden, og så går du på do 3 ganger om dagen. Det var hele tiden. Hver gang jeg hadde spist, hver gang jeg hadde drikket noe, hele tiden, så jeg kunne ikke spise, jeg kunne ikke drikke noen ting, liksom, altså, hva da? Jeg fløy på do kanskje 20 ganger om dagen, eller mer, og jeg valgte selv å ligge på stranda uansett, for jeg følte at jeg, hvis jeg kan ligge hjemme, eller i leiligheten da, på sofaen hele dagen, så kan jeg vel ligge ute på solsenga hele dagen også, så jeg ville bli brun. Jeg ville bli brun. Og så var det en av de siste dagene, jeg tror det var dagen før vi skulle hjem. Jeg var fortsatt ikke bra, men jeg var litt bedre. Og så lå vi nede ved bassenget. Om noen norske har vært der jeg var, forlåt. Jeg kommer til poenget hvorfor. Jeg kjente at, å fy farsa, nå må jeg på dosene, ikke sant? Så gikk jeg på do. Ja da. Kom jeg inn på do, satte meg ned, jeg var dritvarm og vondt i magen, satte meg ned og slapp alt løsen. Da har jeg sittet der et kvarter, fordi jeg brukte veldig lang tid på do, fordi det var helt jævlig, for å være ærlig. Og så kommer det først en dame og banker på, og bare driver og røsker i døra som et helvete, liksom, som om det er krise. Det kunne ikke vært mer krise enn det var med meg. Om jeg hadde måttet vente på den doen, åh. Så jeg var der da, ja selvfølgelig, det har jeg sagt. Ja, så sto hun utenfor sammen med barna sine tydeligvis, og sto og banka og slo og lagt mat på, det var jo rock'n'roll og bare... Ja, og jeg satt der og bare... Ok, gå vekk. Og så sitter de og venter der i 10 minutter, og så sier henne, de var norske da. Sorry hvis dere ser denne videoen. Så sier hun, er du sikker på at du sjekket om døra var lost? Kan du sjekke en gang til? Og så begynner hun å herje og banke igjen. Og jeg sitter her fortsatt på do og bare, ja, det tar ikke noe lenger tid om du holder på sånn. Jeg vil jo selvfølgelig ikke gå ut fra den doen når det stinket som om døden hadde vært der. Svarte deg den hele greiene, liksom. Altså, meg, når jeg går på offentlige doer og gjør nummer 2, det er sånn, jeg setter meg ned, gjør mitt, og så står folk utenfor, og så er det sånn, altså, det lukta så jævlig når jeg kom, altså, det var ikke meg. Og så sier de bare, ja da. Og jeg vet jo at de vet at det var meg. Men jeg tenker sånn, jeg kommer ikke til å se dem igjen, så ja. Det er en av grunnen til at jeg ikke skiter på do på skolen. I hvert fall, ja, back to the point, ok. Så, endelig stikker dem, eller i hvert fall jeg tror det, jeg hører dem ikke. Og så tenker jeg sånn, ok, nå skal jeg sitte her bittelitt til, da hadde det allerede gått 20 minutter på den doen. Skal sitte her bittelitt til, for liksom... tømme meg helt, altså jeg ikke måtte tilbake igjen, du vet, det hadde jo også vært litt krise. Så begynner jeg å skal tørke meg. Snur meg til siden, begynner å bare... Åja.
Flott. Det er ikke noe dopapir her. Begynner å låse opp den greia, kikke opp, kjenne opp i hele greia. Det er ikke et snev av dopapir. Og da tenker du, ja, tørkepapir til hendene da. Jo da. Det er jeg bare, ok, vi har heldigvis tørkepapir da. Det går jo an å tørke seg med. Ja. Her var det dumt. Jeg har ikke noe papir. Noe sted. Ingenting. Av papir. Og selvfølgelig så hadde jeg, mobilavhengig av meg, glemt telefonen min hos foreldrene mine da hvor de lå og sola seg. Så jeg hadde ikke noe mobil på do. Og jeg satt der, jeg hadde ikke papir, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Og så slo det meg da, ja, her er en vask. Vaske seg i baken. Ja, så jeg reiser meg opp. Dere vet hvordan det er når du er dårlig i magen. Det er ikke så lett å få... Unnskyld, men det her blir bare forferdelig drøyt. Men det er forferdelig sannheten av hva som skjedde. Så jeg reiser meg opp, og så prøver jeg å rekke opp til do da. For å kunne vaske meg, fordi det ikke var noe dopapir. Jeg rakk ikke opp. Vasken var så mye høyere enn rumpa mi. Så det gikk ikke, det gikk ikke. Og hvis jeg hadde satt meg på den, og den vasken hadde knekt... Jeg spradlet rundt der uten underbukser og uten å tørke opp. Nei. Så jeg setter meg ned på do igjen og begynner å stresse som søren. Altså, ingen mobil, ikke noe dopapir, ikke noen måte å komme seg ut derfra. Jeg hadde på meg hvit bikinitruse, som var Brazilian-truse, som går litt inn i rumpa, som er... Så liten da. Ja. Så jeg tenker, ok, hva faen skal jeg sitte her da? Helt til noen kommer og lurer på om det er varene. Skal jeg sitte her og... Og så jeg bare... Så mange tanker kom igjennom. Jeg må klatre gjennom veggen. Jeg må skaffe meg et eller annet å vaske meg med. Jeg må liksom få ropt liksom. Så ja, jeg satt der. Jeg tror jeg endte opp med å sitte der en halvtime før jeg fant ut at... ok, det er et skap... foran meg. Altså sånn svært skap, sånn skivedør. Så tenker jeg, åja, kanskje det kan være noe papir her. Dumme meg. Så jeg gikk bort, som om jeg hadde bæslet på meg. Bokstavlig talt hadde jeg gjort det. Gikk liksom sånn da, bare... Rett over don. Altså, det var ingen der. Det var bare ett rom man kunne låse seg inn i. Men allikevel så var døra sånn gjennomsiktig, så folk kan se om det er folk der inne da. Så jeg gikk bort, og så kikket jeg. Fant ikke en dritt. Så tar man ned på doskåla igjen da, og bare stresset som F, og tenkte gjennom alt det verste som kunne skje hvis jeg gikk ut fra den doen der, uten å få gjort meg ferdig. Herpesen, jeg bare kjente den, spratlet på leppa, ikke sant? Og det var helt forferdelig. Helt forferdelig. Det er sånne situasjoner jeg bare, uff. Sånne situasjoner er de verste i verden. Så sitter jeg her, kanskje i 5 minutter til. Jeg tror det har gått en halvtime... Da, cirka. Og så gikk jeg... Jeg bare, fy søren, jeg kan faktisk ikke sitte her. Jeg må finne et eller annet i det skapet jeg kan tørke meg med og kaste etterpå. Og så, tror du ikke jeg finner så mye dopapir på liksom en sånn dopapir? Altså, ja, fra en dorull. Så mye papir! Og jeg ble så lett at det var sånn 10.000 kilo bare... De minste ting gjør deg så glad, altså at jeg fant litt dopapir. Jeg ble jo... Så nei, etter det så gjorde jeg meg ferdig. Passet på at ingen var i nærheten, fordi det stinka. Det stinka svette, det stinka død ku, det stinka alt. Så kom jeg tilbake til familien da, de satt jo ikke langt unna, det var jo kanskje 20 meter unna doen hvor vi lå. Og så kom jo selvfølgelig pappa da til for seg, hvor lang tid har du brukt på do? Sånn hadde du på do, datte ned i do. Så jeg, nei, jeg glemte telefon, det var ikke noe papir, men jeg måtte lente gjennom skrute i skapet for å finne en plass og tørre meg med, så nei. Jeg sovna ikke. Det var egentlig historien om dohelvete, om jeg kan si det sånn. Jeg forstår om folk ikke liker denne videoen, fordi det er kvalmt å høre på, jeg vet. Men noen ganger så må vi bare innse at verden er kvalm. Og alt det her skjer med normale mennesker. Alle får diaré, alle bæsjer, alle tisser. Med mindre du er helt annerledes, jeg vet ikke, jeg har noen problemer med det. Alle fjerter, alle svetter. Vi må slutte å ta alt så høytidlig. Det er så få mennesker som egentlig bryr seg om du sier jeg må bæsje. I stedet for at du skal si, jeg må litt på toaletten, jeg må nummer to. Altså, herregud, bare si hva du skal gjøre da. Alle gjør det jo uansett. Så chill. Take a chill pill, take a bolle, and just go to the toilet. Ta med deg papir. Neste gang. Altså, min lærepenge fra denne opplevelsen er, ta med deg eget papir, ta hvertfall med deg telefonen din når du skal på do. Det var karma, jeg hadde sikkert gjort noe galt for at det skulle skje. Så, tusen hjertelig takk for at du likte denne videoen. Det vet jeg jo ikke. Tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så gjerne inn en thumbs up, og hvis vi greier 2000 likes, så skal jeg komme med en storytime til ganske snart. Så, ja! Ha det bra! Gi lutt!